West Side Story er jo en historie som har fulgt meg hele livet. Og det er jo den klassiske historien om oss og de andre, altså den utenforskapen. Igjen så har jeg sett West Side Story i masse. Jeg har sett det i Grease, jeg har sett det i Beat It med Michael Jackson. Det er noe i det der som er så universalt. Derfor tror jeg at dette kommer til å bli noe som resonerer i folk i dag. Men jeg tror ikke denne oppsetningen har vært her. Altså, jeg tror ikke den måten de kommer til å orkestrere, og måten de har satt sammen hele skuespillgjengen på. Altså, når du hører gjennom soundtracket, så er det jo liksom sånn, wow, og den med. Men det er jo også sånn som gjør at det blir sånn konfekt når du kommer. Jeg håper jo at publikum kommer inn her, og så får de en opplevelse at vi er her og nå. Det er det jeg får ut av det når jeg har satt og lest mye om West Side Story. Så får jeg jo ut av det at, oi, det skjer nå. Det er på dagsrevyen hver dag, det som skjer i denne historien. Tematisk, musikalsk, og ikke minst med de små birollene med tjukke, fine folk.